Jeg heter Admi Batlak, og jeg jobber med tekstil, skulptur og klær. Min bakgrunn er i mote og klesdesign. Jeg ble etter hvert mer interessert i min egen historie, og kanskje problemstillinger som var liksom mer naturlig å behandle utenom en modellkropp. De siste årene har jeg jobbet med Spomenik Monumenter, som er en serie sosialistiske monumenter som ble bygd under Titos Jugoslavia. Og de var symboler på brorskap og enhet. Et håp om å forene alle landets etnisiteter til en felles fremtid. Jeg tror når man kommer fra tidligere Jugoslavia, så forteller de monumentene veldig mye om hvor vi kommer fra. Og hvorfor vi er her. I arbeidet mitt så ønsker jeg å anerkjenne den historien og dens relevans i dag som kampen mot fascisme, samtidig som en sånn kontinuerlig inspirasjon for mitt eget arbeid. Jeg bruker både visuelle og ideologiske aspekter fra Spomenik-historien i collage med andre referanser, der jeg ser et forbindelse i ulike historier og kanskje prøver å si noe på en abstrahert og delvis subversiv måte om dagens idealer, eller form for fellesskap, smak og identitet. Alt mitt arbeid tar utgangspunkt i eksisterende metavarer som jeg bearbeider på atelier i etterkant, og prøver å gi de nye egenskaper så de oppfører seg på nye måter, hvor jeg bruker strikejernet som et hovedinstrument. Og nå sier jeg at jeg sveiser med strikejernet, at jeg engraverer med det, og at jeg til og med maler med det. De siste årene har jeg jobbet mye med paljetter. Det er et sånt materiale som forbindes med veldig mange forskjellige ting. Fjollete eller forgjengelig. Det forbindes med feiring og glede og optimisme. Det er også som regel et syntetisk materiale. Så er dette aspektet av å være unaturlig. Og samtidig så er hver paljett en byggestein. Og jeg føler nå at den evner å liksom kødde med mange ting, da, samtidig som den kun kan fremstå som dekorativ. I dette prosjektet så inntar paljetten to positurer, da. Den ene delen av verket så har jeg skannet og fotografert gamle paljettarbeider som har blitt nesten litt sånn pointillistiske landskapsprint. Jeg synes kanskje det er liksom noe morsomt da, med en paljett som på en måte abstraherer seg til å bli et landskap eller bli outdoorsy. På den andre siden, som jeg kaller vingen, så har paljettene bestemt seg for å være en mer brutal byggemasse. Jeg har også fått lov til å jobbe her på Ekeli. Det er jo sånn luksus for en kunstner å ha så mye plass. Jeg er selvfølgelig spent på liksom hvordan det oversetter fra å være her til å henge der. Verket heter I knekken. Og det er et verk som forholder seg veldig spesifikt til utstillingsrommet det skal være i. Knekken for meg var egentlig det mest sånn opplagte elementet da, å utforske. Jeg har også designet uniformer for utstillingsvertene, fordi de har jo en sterk sånn, tilstedeværelse i utstillingen. Jeg er opptatt av å forstå hva min type monumentalitet kan være. Liksom ta et stykke stoff fra strikebordet, og så få den til å prøve å fungere på en 8 meter høy vegg. Og ikke én paljett som har valgt av.
jeg lever liksom veldig I prosessen min, og verket blir veldig sånn til helt frem til siste sekund. Jeg liker liksom tanken på et verk som vokser hele tiden.